gøy, liker du å kalle den minneskamrunnen? Nå, ja, Gubbjørn, noen flere ideer du vil dele med oss? Ja, jeg har kalt dem hjelpende hatter. Doris, hva skjer? Jeg forstår ikke. Jeg ville bare ødelegge fremtiden hans, ikke dette. Louis, det har allerede skjedd. Doris, for fremtiden blir ikke hva den var.